Hei, og velkommen til sjangerlære i norskfaget og til denne tredje og siste episoden i serien om kriminallitteratur, et generelt overblikk. Denne episoden her, den skal da handle om hardkokt krim. Hardkokt krim, det er da den andre av to hovedretninger under kriminallitteratur. Den første, det var jo den som vi snakket om i episode 2 i denne serien, nemlig den klassiske detektivfortellingen. Hardkokt krim vokser da frem som en ny sjanger på 30-tallet. Det er særlig to navn som da må nevnes som grunnleggere og skapere av denne nye sjangeren, nemlig de to amerikanske forfatterne Dashiell Hammett og Raymond Chandler. Raymond Chandler ser vi, han hadde også da sin faste kriminalhelt i sine bøker, nemlig Philip Marlowe. La oss se da på noen typiske kjennetegn for denne nye hardkokte krimen. Det var en hardere, røffere og mer voldelig stil over denne krimen enn det vi ser i den klassiske krimen. Ofte så var det en hardtslående, replikkrask detektiv som selv bruker ulovlige midler for å rydde opp. Ofte så uttrykker den hardkokte krimen skuffelse over det moderne og helst urbane samfunnet. Det vil altså si at det ligger en slags samfunnskritikk til grunn for den hardkokte krimen. Og det er ofte samfunnet i byene, altså det urbane, som skildres. Motivene for forbrytelsen er ofte av sosial karakter. Det vil altså si at i stedet for at det bare er en personlig, at man har et personlig motiv for å gjøre, begå en ugjerning, så ligger det noe dypere, mer grunnleggende i selve samfunnet. Man kan altså si at samfunnet får en del av skylda for at kriminaliteten blir begått. Hardcore krim var altså en svært populær sjanger fra 40-tallet og fremover. Det var en banebrytende og ny variant av krimsjangeren da den kom. Krim, eller hardcore krim, har mange likhetstrekk med politiromanen, der hvor hele polititeamet eller et helt politikorps er hovedpersoner. Og det finnes også likhetstrekk her med en filmsjanger som kalles film noir. Og kan jeg også da nevne at både Dashiell Hammett og Raymond Chandler, de skrev også begge filmmanus på 40-tallet, og da gjerne innenfor den sjangeren som vi kaller film noir. Populariteten til den hardkokte krimen har på mange måter holdt seg frem helt til våre dager, og fremdeles i dag så skrives det altså litteratur, og det lages film og tv-serier som har sterke røtter i den hardkokte krimen. Jeg skal ta noen eksempler her nå, og da velger jeg å ta eksempler fra Skandinavia. I Skandinavia står den hardkokte krimen svært sterkt. Kriminallitteratur i det hele tatt står veldig sterkt i Skandinavia. På 60- og 70-tallet så var det de to svenske forfatterne Sjöwall og Wallö som skrev bøker, 10 bøker om sin eller om et polititeam, kriminaletterforskere med Martin Beck i spissen. Og det som er verdt å nevne der er jo at dette var mer realistisk litteratur enn det man var vant til i den klassiske varianten. Alle disse bøkene fikk en sånn tilleggstittel, i tillegg til sine individuelle titler, så kalte man disse bøkene for roman om et brott. Og når man slo dette sammen, så forstod man etter hvert at dette var det store brottet, altså forbrytelsen, den ble først og fremst begått av det svenske sosialdemokratiet. Så det var en kritikk mot det svenske samfunnet på den tiden. Selv om Martin Beck og hans team da tilhørte politiet og var en kriminalavdeling i politiet, så er det svært mye, er man svært ofte kritisk også til hvordan politiet arbeider. Og noen av karakterene kunne også bruke ulovlige midler for å komme frem til de svarene de leter etter. Så Sjöwall og Wallö var veldig viktig for utviklingen av denne sjangeren her også, på politiromanen på 60- og 70-tallet. Henning Mankell, en annen svensk forfatter, han har jo videreført dette her litt grann med sin helt, Kurt Wallander. Så har vi vår egen krimhelt her hjemme, som Gunnar Staalesen har skrevet om, nemlig Varg Veum. Og Varg Veum, han er jo ikke i politiet, sånn som Martin Beck og Kurt Wallander er. Han er altså en privat etterforsker. Og sånn sett så har jo Gunnar Staalesen
i større grad mer tilfelles med Philip Marlowe i Raymond Chandlers bøker enn det de andre har. Så Gunnar Staalesens Varg Veum er i enda høyere grad nærmere den originale, hva vi kaller det, hardkokte krimen. Og også der så er det jo samfunnskritiske problemer som blir tatt opp, og det er lidelser som et resultat av at samfunnet ikke fungerer sånn som det bør, eller burde, som ligger til grunn for flere av forbrytelsene. Jeg kan nevne noen andre forfattere også, bare til slutt. Her ser vi forresten Varg Veum der nede i en filmatisering. Jon Michelet med sin helt, William Tygesen. Karin Fossum med sin helt, Konrad Seier. Jo Nesbø med Harry Hole. Unni Lindell med Cato Isaksen. Og her ser vi jo på en måte at Gunnar Staalesen skiller seg litt ut ettersom det er en privat etterforsker, mens de andre da på et eller annet vis tilhører politiet. La oss se litt på hovedpersonen i den hardkokte krimen. Vi snakker gjerne om at dette er en antihelt i motsetning til den klassiske helten. Vi husker kanskje at helter som Sherlock Holmes og Poirot, de var liksom overmennesker, de klarte ting og hadde en intellekt som ingen andre var i nærheten av. Når det gjelder den hardkokte krimen, så snakker vi altså om antihelter, og det vil si at antihelten da mangler tradisjonelle helteegenskaper, som for eksempel mot, styrke, godhet, rettferdighet, og så videre, ja. Og ofte så bryter de loven når de jobber, altså uheroiske fremgangsmåter er ganske vanlig for antihelten da. Antihelten er jo da gjerne mer realistisk enn den klassiske varianten. Antihelten gjør gjerne feil underveis og er dermed mer menneskelig. Leseren får jo da likevel sympati for antihelten, selv om også antihelten kan bryte loven, for eksempel. En kort oppsummering til slutt. Hardkokt krim er en av to hovedgrupper under kriminallitteratur. Helten er en antihelt som gjør feil og bruker ulovlige midler for å finne svar på løsningen. Forbrytelsen har ofte et motiv som kan begrunnes ut fra et samfunnsproblem, altså det er en samfunnskritisk retning som ligger til grunn for hardkokt krim. Leseren får ofte sympati både med helten og forbryteren. Og det er en svært populær sjanger som står meget sterkt, blant annet i skandinaviske land.